Ja, jeg ble husmor for 2 år siden da. Veldig glad for å tok valget som å bli husmor da, for at da møtte jeg min Kjell Magne, eller husfar som jeg liker å kalle han da. Først så tok familien og de rundt, det kom som et lite sjokk, men etterpå så har de støttet meg veldig bra, og Kjell Magne han har vært helt eksemplarisk. Her lukter det voldsomt. Disse her pleier å bruke ganske masse. Å, unnskyld! Nei, det er ikke lov til å sparke inne. Dessuten så har du ekstra seng som skal ut. Ja. Det beste med å være husmor er jo at man får med seg veldig mye gossip da. Sjå, Margrethe, der er flørtepusene! Er du skikkelig på meg igjen da? Å, nå ble jeg treplikka på deg! Er du skikkelig ro da? Kom igjen! Oskar, det passer seg ikke noe! Jeg er ikke et spil her! Skje. Å nei!